som måtte glede seg til en reise gjennom Oslo. Så den er hvertfall når man følger E18 og over til E6. Vil nok bli skuffet, for Oslo er ikke hva den en gang var. Kommer vel alltid til å bli der etter dette. Her får vi jo se litt fra bygdøy, liksom, mot disse kajene og akkebrygge, og vi ser rett av de store danske båtene og tidbåtene som går over havet. Men for øvrig, jeg må se Oslo rådhus og det som måtte være av glede og sånn, det blir det lite av, for snart så forsvinner vi under jorda, ikke så alt for lenge. Her ser vi litt av vel akebrygge, så vidt det er, før vi svinger og tar ned veien under marka. Og slik er altså det moderne Oslo blitt. Det er blitt, ja, som dere ser, lys opp i taket her og sånn, og veier på kryss og tvers nesten. Men ellers er det lite å se av folkeliv, bortsett fra biltrafikken da. Og slik vil det fortsette en god stund, til vi liksom har mer eller mindre passert Oslo, sentrum av Oslo og sånt. Nå kan man jo ta sånne avstikkere og sånt, og på den måten få litt mer av Oslo, men for det som skal liksom bli forfart igjen og kanskje hadde lyst til å se litt, så blir det lite å se i hvert fall, slik som det nå er blitt. Her får vi et lite glimt av et kirkespir og sånt, når vi kommer mer mot østsiden av Oslo. Men ikke lenger ser vi at vi forsvinner inn i en ny tunnel og blir bort igjen og må lage oss på enda mer mørke. Så det er veldig koselig å kunne se Oslo på denne måten før vi igjen ser dagslyset. Det kan jo like gjerne vært natt, og her ser vi da litt av kanten av Oslo da, men